og topunktsformelen lineære funksjoner. Det er to måter en lineær funksjon kan bestemmes på. 1. Stigningstallet a er kjent, og ett punkt x1, y1 er kjent. Eller 2. To punkt er kjent, x1, y1, og punktet x2, y2. Så hvis vi har enten dette eller dette, så er den lineære funksjonen entydig bestemt, og vi kan få et eksplisitt uttrykk for funksjonen. La oss se hva dette betyr. Setning. Ettpunktsformelen for lineære funksjoner, altså rette linjer. Dersom stigningstallet a og et punkt x1, y1 på en rett linje er kjent, så er den lineære funksjonen gitt ved f av x lik a x minus x1 y1, og denne formelen kalles ettpunktsformelen. Setning. Topunktsformelen for lineære funksjoner. Dersom x1 y1 og x2 y2 er kjent på en rett linje, så er den lineære funksjonen gitt ved f av x lik y2 y1 minus x2 x1, x minus x1 y1, og denne formelen kalles topunktsformelen, og da er dette stigningstallet a. Altså, det her er ettpunktsformelen. Når vi kjenner stigningstallet samt ett punkt x1, y1, eller topunktsformelen, altså da er funksjonen gitt ved dette uttrykket. Og hvis vi sammenligner, så ser vi da at vi enten har a, eller vi regner ut a dersom vi har to punkt. Ellers så ser vi at de er helt like. Så dette er ettpunktsformelen, og dette er topunktsformelen. Eksempel. Finn ligningen for den rette linja som går gjennom punktet P og har stigningstallet A. Altså f av x er definert ved punktet minus 3,2 og a lik 5. Her er altså x1 lik 3, og y1 lik 2. Oppgave B. Finn ligningen for den rette linja som går gjennom punktene x1, y1 lik 8,1, altså at x1 lik 8, og y1 lik 1. Og gjennom punktet x2, y2 som er 4,3, altså x2 lik 4, og y2 lik 3. Løsning. Siden vi kjenner ett punkt og stigningstallet a for den rette linja, så kan vi bruke ettpunktsformelen for lineære funksjoner. Vi kjenner altså f av x via ett punkt p og stigninga a lik 5. Da har vi ettpunktsformelen for lineære funksjoner som ser slik ut. Altså, vi kjenner a lik 5, og vi kjenner x1, som er minus 3, og vi kjenner y1, som er 2. Da finner vi f av x via ettpunktsformelen. Da skriver vi først opp bokstavformelen, sånn som den står her. Så setter vi inn tall. Og da ser vi at x1 i vårt tilfelle er lik minus 3, og y1 i vårt tilfelle er 2. Altså, det ser vi her at 2
Og vi har minus 3 som er den. Legg også da merke til at minus og minus gir pluss, slik at vi får 5x pluss 17. Da har vi altså funnet et analytisk uttrykk, altså et bokstavuttrykk, for f av x. Og da ser vi at x-en er variabelen, altså den uavhengige variabelen, mens tallene x1 og y1, det er altså de tallene som var oppgitt her, og det er dem vi skal sette inn tallene for. Men vi skal ikke sette inn tall for den uavhengige variabelen x, for det kan være hva som helst av de tillatte verdiene. Løsning. Oppgave B. Siden vi kjenner to punkter på den rette linja, så kan vi bruke topunktsformelen for lineære funksjoner. G av x er altså bestemt av punkt 1 og punkt 2. Topunktsformelen er gitt ved. Topunktsformelen for lineære funksjoner. Dermed g av x er gitt ved. G av x bruker topunktsformelen. Og så bare skriver vi av den formelen der, og skriver først opp bokstavuttrykket, og deretter tall. Husk på den rekkefølgen. For da ser vi at y2 er lik 3. y1 er lik 1. x2 er lik 4. x1 er lik 8. Dermed så får vi 3 minus 1, 4 minus 8. Og vi har satt inn for x1 der, og vi har satt inn for y1 der. Dette blir minus en halv, x minus 8 pluss 1. Så bruker vi den distributive lov, den gangen den, og plusser på 1 og får minus en halv x pluss 5. Altså, et analytisk uttrykk for kurva lineære funksjon g av x er gitt ved dette uttrykket, og da er altså x-en en uavhengig variabel, så vi skal ikke sette inn tall for det her, for det var ikke det oppgaven spurte om. Oppgaven spurte om å finne analytiske uttrykk for g av x, og det har vi nå gjort her.